Vi har et veldig annerledes år bak oss. Vi har fremdeles utfordrende dager foran oss. Pandemien vil være i en av rammebetingelsene for virksomheten, i alle fall ut første halvår 2021. Mitt første år som rektor ble også året jeg for alvor lærte hva som bor i NTNU. Jeg så en massiv demonstrasjon av vilje til å se muligheter og evne til å finne løsninger. Jeg vet det har vært krevende. Hver og en strakk seg mye lenger enn noen kan forlange. Tusen takk til alle sammen. Så må vi klare en etappe til. Ikke minst må vi ivareta det psykososiale miljøet i en periode hvor både studenter og medarbeidere kjenner på ensomhet og bekymringer. Gode ledere er viktigere enn noen gang. Koronakrisen har også en oppside. Den har akselerert digital samhandling og digital læringsaktivitet. Fra 12. mars tok store deler av Norge digitale løsninger i bruk nærmest over natta. Ved NTNU har speed-utgaven av digitalisering gjort oss mer bevisste på hva digitale løsninger kan brukes til, men også hva campus, sosiale og kollegiale relasjoner betyr i arbeidshverdagen. Først og fremst gir digitaliseringen helt nye muligheter til å bli et grønnere og smartere universitet. Og vi har en stor jobb å gjøre. Norge er i en omstilling. NTNU skal være en motor i en bærekraftig omstilling av Norge. Den oppgaven lå på vårt bord også før 12. mars 2020. Men i kjølvannet av en pandemi som har skapt enorme utfordringer for hele samfunnet, er vår rolle viktigere enn noen gang. Tusenvis er skjøvet ut i arbeidsledighet. Det er et kritisk behov for mange nye arbeidsplasser, samtidig som vi trenger en innovativ og bærekraftig omstilling av de jobbene som allerede finnes innen store deler av arbeidslivet. NTNU skal bidra i dette arbeidet. Næringsliv og offentlig sektor trenger mer enn noensinne kompetanse gjennom relevant utdanning, ny kunnskap gjennom forskning og nye løsninger gjennom nyskaping og innovasjon. Samarbeid mellom NTNU og arbeidslivet blir enda viktigere fremover. Det samarbeidet er vel etablert, men nå må vi bare gire opp. Det er bred politisk enighet om å øke relevansen i høyere utdanning. I tillegg er det sterke forventninger både fra befolkningen, næringslivet og det politiske miljøet om å styrke mulighetene for livslang læring og etter- og videreutdanning. Erna Solberg sa det slik på NHO-konferansen forrige uke. Damer på 50 må få tilbud om etter- og videreutdanning, ikke pensjonistkurs. Som landets største universitet, og med en andel profesjonsutdanninger som er stor, må NTNU ha en sentral plass i dette landskapet. Vi skal ha et tilbud til både menn og kvinner på 50. Til hun som gikk ut fra NTNU med mastergrad for få år siden og trenger påfyll. Og til han som mistet jobben under pandemien, og som vil videreutdanne seg for nye muligheter i arbeidslivet. Dette vil kreve stor innsats og tydelige prioriteringer. Men det vil koste mer å ikke ta den posisjonen. Spørsmålet er derfor ikke om vi skal satse, men hvor store ambisjoner vi skal ha.
Så skal vi ikke glemme at det største kompetansebidraget ligger i de mellom 8 og 9 000 kandidatene vi hvert år sender ut i arbeidslivet. Derfor utvikler vi nå fremtidens studier. For ett år siden på Oppdal trakk jeg fram de to bærebjelkene jeg som rektor har spesiell oppmerksomhet på. Kvalitet og bærekraft. På utdanningsområdet gjøres det solid kvalitetsarbeid. Et godt eksempel er at to sentre for fremragende utdanning, Engage og Excited, fikk tildelt støtte for 5 nye år. Og vi sjøsetter nå de første pilotene i fremtidens humsamstudier og fremtidens teknologistudier, hvor tverrfaglig forståelse og tverrfaglig samhandlingskompetanse, innovasjon og livslang læring er blant nøkkelordene. I 2020 ble NTNU en del av Enhance, et unikt universitetssamarbeid mellom 7 ledende universiteter innen teknologi i Europa, sammen med viktige samfunnsaktører. Og med fokus på en ansvarlig og bærekraftig samfunnsutvikling, vil vi utvikle felles tilbud innen utdanning, forskning og innovasjon. Etter 4 tidligere Grammy-nominasjoner ble det i januar 2020 full uttelling til Ståle Kleiberg som komponist for albumet Lux. Og NTNU fikk flere ERC-grants i 2020, derav vårt første ERC-synergy-grant. Det var en milepæl. Og i disse dager markerer vi åpningen av flere nye sentre for forskningsdrevet innovasjon. Gratulerer til alle involverte. Og vi hviler ikke. Fagmiljøene våre sendte i høst inn hele 29 søknader om sentre for fremragende forskning. Det er viktig. Det er avgjørende for kvaliteten at vi lykkes på eksterne konkurransearenaer. NTNU har vært det universitetet som henter mest forskningsmidler fra Forskningsrådet. Det er vi ikke lenger. Det gjør kanskje noe med nattesøvnen til flere av oss. Skal vi få større uttelling, både på nasjonale arenaer og i EU, må vi tørre å prioritere dristig og nyskapende forskning og innovasjon. Vi må gi rom for at de unge forskertalentene våre skal kunne satse og dyrke fram fagmiljøer i den internasjonale forskningsfronten. Samtidig skal vi jobbe med kvalitet i bredden. Skal vi lykkes, må vi forstå virkemiddelapparatet. I Horisont Europa handler det om de store samfunnsutfordringene, innovative løsninger og fremragende forskning og utdanning for framtidens Europa. Med andre ord, virkemiddel skreddersydd for NTNU. NTNU er bærekraftsuniversitetet. Det mener jeg at vi kan si med hånda på hjertet. Mange av fagmiljøene har gjort et betydelig arbeid innen de fleste av FNs bærekraftsmål i mange år allerede. Bærekraft er et gjennomgående tema når vi nå utvikler fremtidens studier og nye forsknings- og innovasjonsprosjekter. Det forplikter å ha visjonen «Kunnskap for en bedre verden». Og nå legger vi lista flere hakk høyere. Vi lanserer en bærekraftssatsing langs 2 spor. Et nytt tverrfaglig forskningssamarbeid innrettet mot kunnskap om transformative endringer og systemforståelse. Og en mer systematisk integrasjon av bærekraftsmålene i fagfeltene våre.
Allerede i neste uke starter en webinarserie der vi skal vise eksempler, drøfte faglige tilnærminger og ha en god dialog om hvordan vi omsetter ambisjoner til handling. Den tredje bærebjelken er ett NTNU. Nå i januar er det 5 år siden fusjonen ble gjennomført, og NTNU ble ett universitet i 3 byer. Dagens NTNU er bedre rustet til å løse samfunnsoppdraget og beholde posisjonen i en stadig sterkere konkurranse om studenter og bevilgninger. Det krever at vi faktisk opererer som én institusjon og utnytter de faglige synergiene fusjonen har gitt oss. Vi skal ikke underslå utfordringene med å være et flercampusuniversitet, ikke minst når det gjelder kultur og identitet. Men én positiv bivirkning av pandemien er at de digitale møtearenaene har visket ut de geografiske avstandene. Da vi sist vår inviterte alle NTNUs ansatte til allmøte på Zoom, var det ingen forskjell på om du satt på Kalvskinnet eller på Kallerud. Dette er godt nytt i arbeidet med å bygge laget. Og nettopp det digitale universitetet er tema for ledersamlingen. Digitaliseringen endrer fagfeltene våre, både i innhold og form, og dermed forskning, kunstnerisk utviklingsarbeid og utdanning spesielt. Den utfordrer og endrer måten vi jobber på i hele bredden av virksomheten. Og vi bruker store midler på digitalisering ved NTNU. I 2021 ligger det 112 millioner kroner i vårt eget digitaliseringsprogram med tiltak som dekker bredden av virksomheten. Som jeg sa innledningsvis, digitaliseringen gir også muligheten til å bli et smartere og grønnere universitet. Hvordan vi kommer dit, skal vi belyse fra ulike innfallsvinkler i dag. Det siste året har det blitt enda tydeligere at de politiske øynene i Norge er vendt mot universitets- og høyskolesektoren. Det gir seg blant annet utslag i at vi i år kan vente oss et ras av meldinger, inkludert styringsmelding for sektoren og en ny universitets- og høyskolelov. Forventningene til oss er høye. Samtidig er det skarpe fronter i den universitetspolitiske debatten. Dette vil nok bli ytterligere forsterket fram mot stortingsvalget, særlig i debatten om økt tilgjengelighet og relevans i utdanning og om digitalisering. Samfunnet investerer store summer i NTNU. Politikerne bør forvente at midlene blir forvaltet klokt og kommer samfunnet til gode. På samme måte må vi forvente at våre politikere gjør kloke valg. Det er en del av samfunnsoppdraget vårt å bidra til at politikerne kan foreta kunnskapsbaserte beslutninger. Jeg vil si at vi både skal gi råd til og utfordre politikerne i spørsmål som helse, energi og miljø og digitalisering foran høstens stortingsvalg. Like viktig er det å bidra til en åpen, kritisk og kunnskapsbasert offentlig debatt hver eneste dag. Det er også et bidrag til å hegne om demokratiet. Det er skjørere enn vi liker å tro. For bare et par uker siden så vi rystende bilder på hva som kan skje når forakten for fakta får styre. Asbjørn Dyrendal forsker på konspirasjonsteorier. Han sa det slik: angrepet på Kongressen er et angrep på kunnskapen.
Dette perspektivet må vi holde fast ved. Som det heter i strategien vår, kunnskap inspirerer og utfordrer. Endrer holdninger, tankemåter og hvordan vi ser verden. Demokratiet vårt styrkes av en opplyst debatt. Jeg ble spurt i et intervju med NRK etter nyttår om jeg angret på at jeg hadde søkt jobben som rektor. Det var med referanse til korona og utfordringene som har fulgt med. Likevel, jeg skjønner ikke spørsmålet. Jeg synes jeg har en fantastisk jobb. Å være rektor på NTNU er et stort privilegium. Og jeg tror og håper dere tenker det samme i deres ledergjerning. Nå er vi i gang med å sette sammen det nye lederlaget. Vi har ny prorektor for forskning og formidling, Tor Grande. Marit Reitan er på ledersamlingen for første gang i rollen som prorektor for utdanning, mens Toril Hernes, prorektor for nyskaping, står for kontinuiteten. I går tilsatte styret nye dekaner og direktør ved Vitenskapsmuseet. Ved det humanistiske fakultet, Anne-Kristine Børresen. Fakultet for medisin og helsevitenskap, Siri Forsmo. Fakultet for økonomi, Monica Rolfsen. Fakultet for naturvitenskap, Øyvind Veiby Gregersen. Fakultet for samfunns- og utdanningsvitenskap, Tine Arntzen Hetsbeck. Fakultet for ingeniørvitenskap, Olav Bolland. Og Fakultet for informasjonsteknologi og elektroteknikk, Ingrid Skjølberg. Og ny direktør ved NTNU Vitenskapsmuseet er Hans Kristen Stenøyen. Velkommen på laget. Viserektorer blir tilsatt i februar. I neste runde skal vi tilsette nye instituttledere på 45 av våre 55 institutter. Jeg håper mange er motiverte for å søke. For det krever motivasjon. En lederjobb på Norges største og mest spennende universitet skal være attraktiv. Og vi stiller store krav, fordi det er en utrolig viktig jobb. Alle ledere på NTNU gjør en viktig jobb. Det vil jeg at dere skal vite. Jeg ser den jobben dere gjør. Dere gjør en forskjell hver eneste dag. På vegne av hele NTNU, takk til dere. Kjære alle dere på NTNU. La meg først få takke for innsatsen i året som har gått. Jeg vet at det har vært krevende, og at det er det fortsatt. Det ble en tøff start på semesteret og 2021. Og måtte starte på nytt med stengte forelesningssaler. Husk likevel at det går mot lysere tider. Når det meste skjer digitalt, skjer det selvfølgelig noe med undervisningen også. Vi mister jo noe når vi ikke møtes ansikt til ansikt. Men alt som skjer trenger ikke alltid å være negativt. Jeg vet at dere tar ansvar for studentenes læringsmiljø og finner gode løsninger. Universitetene i Norge har vært generelt flinke til å gjennomføre undervisning og forelesninger til tross for korona. Kvaliteten på den digitale undervisningen blir særlig viktig og må, som dere vet, være noe mer enn filming av forelesninger. Jeg mener at vi det siste året har fått bevist hvilken vilje til omstilling som finnes i utdanningssektoren. Professorer som tidligere kanskje ikke var så gode på bruk av kamera og mikrofon, underviser nå digitalt så det susser. De deler skjerm med studentene, aktiviserer de i små digitale grupper og får de til å fungere på måter som var langt mindre vanlig for bare et år siden. På dette området tror jeg vi kan snakke om et kollektivt nasjonalt løft for hele sektoren. Dette sier jeg ikke for å rosemale dagens situasjon. For jeg vet jo at det har vært tøft, og at det fortsatt er det. Temaet for samlingen dere gjennomfører i dag er jo nettopp det digitale universitetet. NTNU er, som landets største universitet, ikke uventet i front også på dette området. Derfor er det på sin plass å minne om de forventningene vi har til dere.
Ved 100-årsjubileet sto dere selv fast at dere er det universitetet som skapte det moderne Norge. Og vi står altså foran en omstilling som ikke bare handler om digitalisering, men om kompetanse i stort. Kompetansereformen og livslang læring kjenner dere godt. Prinsippet om at ingen skal gå ut på dato. Det blir stadig viktigere i årene som kommer, og at vi klarer å åpne akademia for andre grupper enn helårsstudenten. De gode, helhetlige gradsutdanningene vil fortsatt være viktige, men arbeidslivet trenger også kortere kurs av ulik varighet. Og dere sitter på mye kompetanse som kan deles med flere. Og jeg håper at NTNU vil ha en sentral rolle i arbeidet med livslang læring, etter- og videreutdanning. Som statsminister forventer jeg også at NTNU spiller en nøkkelrolle i utviklingen av digital kunnskap og kompetanse. At dere utdanner de menneskene som skal skape verdier for et bærekraftig samfunn. Å ruste Norge for fremtiden handler jo blant annet om å gripe de mulighetene digitalisering gir. Og her vet jeg at dere jobber godt og målrettet. Og at dere også kommer til å bidra til å oppfylle FNs bærekraftsmål. Og ivareta arbeidsliv og samfunnets behov for fremtidsrettede studenter. Det er ingen tvil om at Norge trenger dere. Lykke til med ledersamlingen.